Hurra for deg som fyller ditt år, ja deg vil vi gratulere. Gratulere med dagen, onkel Leif. Ja, takk skal du ha, takk. Men i all verden, nei du milde måne, hva er dette for noe? Nå er 60-årsdag. Å ja, tenkte jeg hadde jeg glemt. Gratulerer, gratulerer. Vi trodde vi skulle ta deg på senga, og så sitter du her og leser. Oi, ja, jeg har vært oppe i flere timer allerede. Månkjafs, hvordan står det til med deg? Kan du si god? Nei, jeg har vært oppe lenge. Jeg holder på å innstudere et stort lysspill på Oslo Nye Teater. Så jeg skal få prøve klokka 11, ja, med Wenche Foss. Da får du en klem til da vel. Og jeg håper det. Du, tar du imot bestikkelser? I hvilken form da? En liten kake eller noe sånt. Ja, da gjerne det, men jeg tror det er noe annet dere er ute etter. Ja, du sitter jo her og studerer lystspill, men folk vil ha deg tilbake i revyen. Ja, ja. Jo da, jeg skal med glede spille revy. Jeg vil bare forfattere skrive de tingene som skal til. Ja, vi har et forfatterkollegium i vårt program, og det tørster etter din medvirkning. Får vi lov? Oi, ja, med glede. Jeg våker på TV. Jeg er informert om alt dette skumle som skjer. At skjermen har slagside har jeg notert. Det er klart det, jeg ser jo det jeg ser. Her kommer Ørbeck Sørheim med sin mening. Det er en vri, en listig vri, en venstre vri. Her opptrer han og Langslett i forening. Det er en vri, en farlig vri, en høyre vri. Se NAF og LO går til Ustvedt sammen. Tenk det gjør de, en planlagt vri, den sjela vi. Og Ustvedt sier sorry, takk og ammen. En styrevri, han er ikke fri og mistenkelig. I lørdagskåseri, valg av ønskepoesi. En vri, ja, en vri. Man har da fantasi, det er jo NRK-mani og vri. Oi, ja, da de skal få svi. Tenk TV-folka klager i avisen. Det er jo kjendisprat, så derfor bare vås. Hva? Er han blitt politisk TV-kisen? Vi vet nok hvor vi har den. Vi har den i bås. Nei, se på Erik Diesen, har han fått skjegg, han også, nå, ja, ja. Da er han unøytral, da er han sikkert illojal, se, se, ja, se, se. Hva da med hans moral, er liberal, nei, radikal, se det, gamle Erik, hva med det, he, he. Skal hvem som helst få slippe til å slynge ut sin sleipe, fleipe, jeipe, ironi. Har en narra gamle juster til å synge ut. Det er en vri, en frekk og freidig TV-vri. Det er det rene skjære TV-tyranni, nemlig.